wisten du hadde de gamle kontraktene. Og nå, nå jeg alene I tagturneringen. Det godt spilt. Det et godt jævla trekk! Men det spiller ikke noen rolle. Jeg har alltid vært alene mot forbundet. Alltid vært alene mot alle. Det kommer ikke til å skje. Dere kommer aldri til å bli Norgesmester I tag mens jeg puster. Hirden blir aldri noe I norsk wrestling eller noe annet sted. Siggy, Samhain, Allan, Russland. Jeg skal ta alt fra dere. Alt. Men til gjengjeld så har jeg en gave. Jeg ga den til dere på kongen på haven. Men det gaven som bare fortsetter å gi. Den kommer til å gi, og gi, og gi. Fra I november I fjor. Og til den dagen dere dør. Så slapp av. For uansett hva jeg gjør med dere, og uansett hva jeg tar fra dere, så kommer dere alltid til å ha noen å hate.